Vi skal begynne å se på komplekse eksponensialer. Men før vi gjør det, så er det viktig at vi introduserer oss selv for det som kalles for Eulers formel. Og la oss bare skrive opp den. Eulers formel, som forteller oss at e opphøyd i i gange x er lik kosinus til x pluss i gange sinus til x. Dette er ikke et bevis som jeg har tenkt å gjennomføre i den spilliste her, fordi beviset for den formelen her er faktisk noe man gjør ved hjelp av Taylor-utvikling, altså Taylor-polynoma. Og hvis du Taylor-utvikler det her, så vil du finne ut at det blir det samme som Taylor-utviklingen til kosinus x pluss Taylor-utviklingen til i gange sinus til x. Og det at det har med sånn rekkeutvikling å gjøre, det betyr at det hører hjem i et analysekurs, altså i et kalkuluskurs. Og det er faktisk noe som gjennomgår ganske vanlig, som gjennomgås ganske vanlig som førsteårsstudent ved universitet og høyskole, dersom du har matematikk der. Så, long story short, så er ikke dette et bevis jeg kommer til å føre i din spillliste her, men heller i en annen spillliste. Så, det vi kan gjøre med den formelen her, det er å tenke på komplekse eksponensialer. Og det er hvis du har e opphøyd i et komplekst tall. Det er det vi kaller et komplekst eksponensial. Og hva kan vi gjøre med denne komplekse eksponensialen? Vel, du kan finne ut en del egenskaper ved den, ved å bare bruke regneregler som vi er kjent med fra vanlig algebra, og også litt fra de komplekse tallvideoene vi har sett hittil. Så hvis du tar og bare skriver z på kartesisk form, altså som a pluss bi, så kan vi benytte oss av en veldig grei potensregel som forteller oss at et grunntall opphøyd i en sum er det grunntallet opphøyd i det første leddet, gange grunntallet opphøyd i det andre leddet. Og det vi kan gjøre med den faktoren her, det er å se på at det her er egentlig samme som det som står her, hvis du bare bytter ut x med b. Og det betyr at vi kan skrive det her som e opphøyd i a, så kan vi erstatte e opphøyd i bi med det her, igjen bare med b i stedet for x. Da får vi kosinus b pluss i gange sinus b. Og det her bør jo begynne å ligne på et komplekst tall på polar form. Du har et reelt tall her, som er modulusen til det komplekse tallet bortpå her. Og så har du da b, som blir argumentet til den komplekse eksponensialen. Så det betyr at modulusen til, ikke z, men e opphøyd i z, blir da e opphøyd i a, som vi ser bortpå her. Og argumentet til e opphøyd i z, det er da den vinkelen her, som er b. Så det vi har gjort hittil, at vi kan skrive en kompleks eksponensial som et komplekst tall på polar form på den måten her, det kommer til å være veldig viktig senere. Og i samme video her så tenkte jeg kunne ta for oss, tenkte vi kunne ta for oss et komplekst eksponensial med en sum av to komplekse tall. Så da kan vi jo bare definere z som a pluss bi, som den allerede sto som her, og w som c pluss di, som vi kanskje er vant til nå. Og kanskje jeg bare skal gi oss litt plass med det samme, begynne å skrive det her i stedet. Det vi kan gjøre her, det er jo å tenke på samme potensregel som vi gjorde bortpå her egentlig. Bare at hvis du har en sum i eksponenten her, så vil du få e opphøyd i z gange e opphøyd i w. Og merk at e opphøyd i z, da har jo argumentet e opphøyd i a, og argumentet til e opphøyd i z er jo b. Og akkurat det samme kan vi gjøre for e opphøyd i w også. Modulusen til e opphøyd i w, kanskje jeg bør slutte å prate så fort. Det blir jo da e opphøyd i c, som er den realdelen av w. Og argumentet til e opphøyd i w
Det blir bare det tallet her som er det. Og det vi kan bruke her da, det er jo det vi har lært om å multiplisere sammen to komplekse tall som står på polar form. Og hva var det vi fant ut der? Jo, det var at hvis du skal multiplisere sammen to komplekse tall som står på polar form, så tar du og lager et nytt komplekst tall som er produktet av de to modulusene i de to tallene du skal gange sammen. Og det vil da være det tallet her og det tallet her. Så modulusen på det nye komplekse tallet, det blir da e opphøyd i a gange e opphøyd i c, altså produktet av de her to modulusene. Og husker du også hva argumentet var? Vi har kosinus til argumentet, som er summen av de to andre argumentene. Så det er summen av b og d. Sånn. Og da kan vi også faktisk skrive det her som e oppi de a pluss c. Så det er lettere å gjenkjenne som ett enkelt reelt tall. Kosinus b pluss d pluss i gange sinus til b pluss d. Og bare for å gjenta, det vi gjorde for å finne ut det her, det var jo det vi lærte om multiplikasjon av komplekse tall på polar form for noen videoer siden. Det var at i det produktet så finner du en ny modulus som er produktet av de to gamle modulusene, altså produktet av modulusen til det tallet og modulusen til det tallet. Og når du skal finne argumentet som du trenger å ha med, som skal stå inni her, så er det summen av de to argumentene fra de to tallene som du skulle gange sammen.